Hallo og velkommen til Hildurs mini-advent. Vi spiller Enter the Gungeon, tror jeg det heter. Gungeon? Throughout the galaxy, a legend is told. Oh, on a distant planet. A grim fortress stood. A grim, not a grime. Until a deadly force parted the heavens and descended upon the keep. Though brought to ruin, the ashes of what that place hold an artifact of impossible power. A gun that can kill the past. Oh my god. Okay. Over time, the fortress was rebuilt. And some who heard the legend would risk everything for another shot. To claim the prize and make what was done undone, they must. Enter the Gungeon. Så vi starter timer der, 10 minutter fra nå. Og, oh, the pilot. Jeg kan velge personer, tror jeg. Jeg tror det jeg tenkte å si, det at jeg tror at det her litt som Binding of Isaac, og jeg veldig dårlig på The Binding of Isaac. Så, ja. Hvem vi skal velge da? Hun har, vet ikke, Molotov, tror jeg, cocktail. Molotov cocktail, og bildet av noen. Lurer på om jeg skal ta hun, for hun har en doggo. Oh, hei. Well, what do we have here? You must be a new arrival. Let me guess, here to change the past, right? Well, you're not the first, but there's no salvation here. I was like you once, came to change the past, and now I have no future. Hehehehe. No. Hvis hun kan dø, så blir jeg trist. Ok, Halls of Knowledge. Hvordan det, kanskje? Ok. Wayward soul, approach me and press E to speak. Vel, jeg har allerede lært meg det, da. For it is I, Sir Manuel. Heed my words and I shall show you how to survive this accursed labyrinth. Continue through the door to begin your tutelage, tror jeg han sa. Onward to greatness. Try flipping these tables or kicking those barrels with an E. Ok, den der så litt skummel ut. Jeg får ikke lov til å lære meg å skyte den, greit. Jeg har sjekket kontrollen, tror jeg. Oi, gud. Hei, hva du vil nå da? This is the most important lesson. You can dodge roll by pressing right click and a direction. Oh good, okay. You are invulnerable to gunfire during the first half of the roll. Dodge roll, but vulnerable again when you hit the ground. Okay, this means you can dodge through bullets and other hazards. It requires precise timing. When you give the word, I'll open the barrier. Use the dodge roll to reach the right side of the room without perishing. Wait until the last second, then press right click to begin the roll. Are you ready to begin the test? Ja da. Ok. Oh gud, ok, jeg skulle bare test. Oh. Good. Ok. Nice work! Har du mer å si? Nei. Hallo! An impasse, eller noe sånt. Use your dodge roll to... Ok.
The door is open, but you got one last pit to cross. Time it well. Oh, good. Det var ikke så vanskelig som jeg trodde det skulle være. Hva du vil her da? Hei. The draw's rule is the first and best way to avoid dying in a gunfight. Sometimes though, the numbers of bullets can be overwhelming. Vel, ja. For instance, there is no dodging through that, but there is a way to clear the path. These are called blanks. Oh. Using one will delete all enemy projectiles in the room and stop enemies from shooting for a short period. They will also push nearby enemies away. Great if you need a second to reposition. Pick them up by walking over them. Boop. Use them by pressing Q. Okay. Ah! Okay, great. Excellent! Blanks refill every floor, so use them when you need to. They can also be found throughout the dungeon, but I wouldn't rely on that. Onwards! Oh gud, jeg hører katter som løper opp i trapp. Skal vi dytte noen... Jeg er bare ikke kamp, greit. Ok, vi må snakke med fyren. Skal vi lære oss å skyte nå? You got the basics. Prof? Basics prof? I suppose you earned a reward. A gun befitting your stature and experience. Oh. Use the mouse to aim and left click to fire. Okay. Han var jo veldig søt da. Må jeg reload først? Now! Kill him! Oh, han er død. Stakkars. Cold-blooded, truly you are ruthless. The next rooms will be real gunfights. Kill all the enemies in each room and the doors will open. I'll meet you in a few rooms ahead. Now go. Kan jeg skyte han? You got me! Gud. Jeg vet ikke hvorfor det var så morsomt, men... Oh gud, må jeg reload? Eller? Nei, bare jeg som er dum. Åh, jeg er dårlig til sikt da, tydeligvis. Oh! Ikke hva de der gjorde. Hva er det her? Skjell... Åh, jeg kan ikke skyte gjennom her, nei, greit. Gud, jeg er alt for nært. De er veldig søte, ærlig talt. Jeg føler meg litt slem som noen som dreper dem. Å, Gud. Han har en shotgun-skjell på hodet. Å, Gud, de her var veldig tungvint jeg skulle plukke opp, da. Ok, han er død. Over here! Ok, hei. You made it! You know how to dodge roll, shoot and use blanks, but there's more to learn. You need to know how to use items that don't exist in gun form. This medkit, for example, it will replenish your health. Pick it up by approaching it and hitting the E button. Ok, greit. Am I dead? Jeg kan nå reload først, men... You still have a bit of fight in you, so you might want to wait to use it. Ok, greit. Whatever you decide to do, remember that the space button uses items. Ok, head on through! Tusen takk, mister. Å gud, jeg holdt på å skyte han. Hva du vil nå? You see that thing... that thing on the other side, that's a teleporter. Whenever you find one, you can always return there as long as you aren't in combat. Okay, to use it, first open the map by holding tab, then click the grønn symbol you wish to warp to. Got it, or should I explain it again? Jeg tror jeg skjønte.
Good, now use the teleporter to cross the gap. Kanskje han skulle ha fortalt meg det igjen. Ok, det var veldig søtt. Jeg husker ærlig talt ikke hva han sa. Hva du sa? Open the map, ja. Og så grønn. Vet. Map. Grønn. Aha! Smart. You can warp to any teleporter on the map, not just ones in the same room, but they don't work if you're in combat. Okay. If you press E while standing on that portal, you can use it to teleport back to where you were. I'll be waiting a few rooms north of here. You should explore. Try to find a better gun before you challenge the boss. Oh, gud. Er det en boss her? Okay. Egentlig så skulle jeg ikke ha vært så sjokkert over at han eksploderer når han dør. Men... Oh, gud! Ok. Vi har en teleporter. Men jeg tror ikke vi trenger den. Prøv å gå denne veien. De ordner så søte lydene når jeg dreper dem. Ok. Hvordan var det at man rullet? Det var høyere, var det ikke? Yes. Ok. Så det her var Enter the Gungeon. Veldig mye tutorial. De gjorde det på en lang måte, kan man vel si. Men... jeg likte... Jeg sa til noe... For det eneste spillet jeg liksom kan sammenligne med er... Binding of Isaac. Og... Jeg vet ikke, kanskje det er bare at jeg ikke er vant til det, men jeg følte liksom at siktinga var litt... litt rar. Men... Jeg tror det også kan være på grunn av at jeg har et veldig skittig våpen. Med tanke på at det bare skyter erter. Så jeg kan ikke dømme det for hardt. Etter 10 minutter, for å se det sånn. Det var artig da. Jeg vet ikke hvor hunden min ble av. Jeg glemte av hunden oppi alt dette her. Kanskje jeg får han etter. Hvem vet? Det tenkte jeg ikke på. Kanskje han har vært drept i det første rommet, og jeg ikke så det. Men jeg tror ikke det. Uansett, takk for at dere så på, og ha en fin advent videre. Så snakkes vi i neste episode, når enn det blir. Ha det bra!